Hei og velkommen tilbake til en helt ny episode her på kanalen! Og vi skal fortsette med Super Smash Bros. Ultimate Classic Mode, hvor i forrige episode vi gikk gjennom Yoshi. Og denne episoden her så skal vi gå gjennom Kirby, som ikke en karakter som jeg bruker så veldig mye, men jeg har brukt Kirby en del. Jeg vet ikke akkurat om... jeg vil si Kirby er min main karakter, for det er det ikke, men... let's go. Men jeg har brukt Kirby som passer bra mye. I Smash Brawl, hvertfall. Ja, det stemmer det. Med Kirby så... teamen er spising, for å si det sånn. Så du slåss liksom med karakterer som er kjent for det å spise. Og Pac-Man gir jo mening, for han er jo... karakter som spiser veldig mye. Så... akkurat Pac-Man passer jo bra, så er det vel Donkey Kong, mener jeg, som passer bra. Mener som var med der, og der tappte jeg allerede. Det var litt... dumt, kanskje. Det er en stund siden sist. Jeg har recordet forrige episode, til for dere lurer på det, så... det er en stund siden jeg har gamet av Super Smash Bros, for å si det sånn. Nå, men... vi får prøve, uansett. Yoshi, det passer bra, vet du. Og så har vi Donkey Kong, og så har vi... hvilke andre karakterer som passer igjen, da? Det må jo bli... ja, det er jeg ikke helt sikker på, faktisk. Kom igjen, Yoshi! Åh, Yoshi har litt vanskeligheter med å få ut den. Jeg får mange sånne der... close calls, er det vil jeg si, men... ah, der ja. Nå ble du liten igjen, Yoshi, så da... der ja. Sånn ja. Da klarte vi det, vet du. Ja, ja, vi er tilbake på fem på en måte... fem... gren i hvert fall, igjen. Og da har vi Donkey Kong. K-Rool forresten, det passer bra, for at K-Rool er jo sånn som stjeler bananer fra Donkey Kong, så... han må jo passe ganske rett. Skal vi se, vi går ut med deg. Sånn ja. Jeg fikk til og med Perfect. Det har jeg fått i gang før. Det er ikke så ofte den kommer, men... men det er litt stilig når den gjør det. Selvfølgelig, Wario. Jeg tenkte ikke på Wario, men ja, det gir faktisk ganske bra mening det at det er Wario. For det passer faktisk ganske bra inn, egentlig, jo. Sånn, ja. Unngå å bli tatt av mora som flyg bak der, så det er bra. Kom an. Ut med det var jo. Sånn ja. Jeg durte av til mikrofonen, så hvis det var en litt klikk i videoen, så beklager jeg det. Og der har vi King K. Rool, selvfølgelig. Jeg er ikke så... jo, jeg tror Kirby har en egen sånn unik bossfight. Som passer faktisk ganske bra for at det er en Kirby bossfight. Jeg vil bli stor. Sånn ja. Nice. Og så var det... åh, nå er jeg litt... ja, King Dedede, selvfølgelig. Det er jo perfekt, egentlig, for det er jo... han er jo sånn stor kar, så det passer jo faktisk ganske bra, egentlig. Oi!
Skal vi se. Åh, come on, King Diddy. Nå skal jeg ha deg ut av banen her, så vi vinner dette. Skal vi se. Ok, jeg skal være ærlig si da at jeg ikke så veldig flink med Kirby selvfølgelig, men... Oi, sånn! Men det går jo for så vidt greit nok, vil jeg tro. Vi skal klare å få... Jeg får ikke så bra poeng-score, men tror jeg... Jeg husker ikke det stopp på det, men... Tenkte ikke over det, men... Det er ikke så nye da likevel. Jeg vet at du ikke får 9,9, så... Men jeg har fått den en gang allerede. Selvfølgelig, men det var jo på den andre fila, der hvor jeg fikk det med Solid Snake, men det har jeg kanskje allerede nevnt i forrige tidligere episode. Come on! Wow, det var vanskelig å få ut det, de. Oi, det var ikke den jeg skulle ha, da. Nå kommer jeg til å slite. Hvis ikke jeg vil ta den nå, så begynner jeg å lure. Der, ja. Jeg satt og ventet på det. Ja, ja. Vi er jo fortsatt på 7 da, så det går jo greit. Du, kom igjen, Titi! Ut med deg! Det er jo noe vanskelig å bare få ut King Diddy. Han nekter å gå ut. Kom igjen, ut med deg, Diddy. Kom igjen da, ut med deg, Diddy. Wow, jeg sliter å få ut Diddy. Kom igjen. Der ja, endelig, det gikk noe ut. Fy faen, han... hadde sine vanskeligheter, for å si det sånn. Men vi fikk den ut til slutt. Og nå er det jo den bonusbanen da, selvfølgelig. Og så skal vi gjennom... bossfighten til Kirby, og den er ganske... Hvis jeg husker riktig, så er det... den Kirby-bossen. Så gjenstår det å se, jeg om jeg husker riktig, jeg var egentlig, det er ikke så mange som møter, men jeg vet at, kom igjen, Kirby er en av dem, så, det er liksom det. Jeg tror bare, eller bare fort meg gjennom denne banen her, fordi, ja, fordi den er så ensvarig mye lenger, for å si det sånn. Flere karakterer, alle karakterene har jo nøyaktig den samme bonusbanen, altså det er liksom derfor. Marks, var det jeg tenkte på, ja. Da skal vi slå ut deg, Marks. Sånn at vi blir ferdig med dette med Kirby sin classic mode. Oi! Jeg tok damage, ja. Det er typisk. Men det går bra. Vi klarer å slå han ut på tappet vi. Han er ikke så vanskelig å slå, så... Ah, du tok meg det svarte hullet, ja. Typisk det. Come on. Jeg har mye spin på at jeg kommer til å tape, jeg gitt, for at jeg er ikke så veldig flink med Kirby, og så er det skrudd som sist i Game of Smash, og da
bli, kan det enda bli litt rusten. Nei! Ikke igjen! Åh, der tappte jeg selvfølgelig. Come on! Wow! Det var et angrepp som ikke har sett så mye. Den har jeg sett, men... heller ikke et angrepp jeg har sett så mye. Men jeg bruker så mye å ta mye fortere. Sånn ja, der tok vi den. Ja, ja, vi kom på 7,1, men det er jo ikke så verst det da. Men nå skal vi rett og slett bare gå gjennom krediten, så skal vi se Kirby sin Fighter Spirit, og hva slags billig Kirby har. Og jeg bare speeder gjennom denne her, for jeg har jo ikke hittet å sitte og skyte gjennom noen så. Denne gangen, så. Der har vi jo til og med en haug med Kirbys. Alle fargene etter den, til og med. Ja, det er jo en god synt Fire Spirit til Kirby. Ja, der har vi hittem han fra Twilight Princess, det er nice. Men jeg visste jo allerede Kirby's Fire Spirit da, jeg bare kom ut på hvordan det så ut i farta, men... Vi har jo allerede fullført alle sammen, så... På den andre filen. Improved Escape. Ja, jeg... Ja, jeg får få tak i 5 Recovery Items. Og klare Classic Mode. Det er... Den er ikke så vanskelig, den er veldig lett. Den går liksom av seg selv, den. Men da er vi ferdig med Kirby, så da håper dere i hvert fall likte å se på denne episoden av Mino spiller Classic Mode. Du blir smash på solgt med Classic Mode, faktisk. Og så ses vi i neste episode, hvor vi da skal ta oss av Fox & Cloud. Som er Spaceborne Smash. Og det vil vel si at vi skal slåss mot alle. Karakterene som går ut i rommet da, så å si. Så det vil passe seg ganske greit. Å ta det i neste episode, og så... Håper dere likte å se på denne episoden, og hvis dere vil se mer, så gjerne trykk like, og abonner på kanal, og... Dele videoen med venner og alt det sånne ting, for det setter utrolig stor pris på. Og så ses vi i neste episode av Super Smash Bros. Ultimate Classic Mode. Takk for at dere så på, og ha det bra! Oh, my God.